sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 33, torsdag 1480-1484. Feiringen av botsakramentet. Som alle sakramenter er også boten en liturgisk handling. Følgende elementer inngår vanligvis i feiringen: prestens hilsen og velsignelse, lesning av Guds ord for å opplyse samvittigheten og vekke anger, og oppfordring til å angre syndene, synsbekjennelsen som både erkjenner syndene og gir dem til kjenne overfor presten, ileggelse og godtagelse av bot, prestens absolusjon, lovprisning, takksigelse og bortsendelse med prestens velsignelse. Den bysantinske liturgi kjenner til flere absolusjonsformularer som i forbønnsform vakkert gir uttrykk for tilgivelsens mysterium. Måtte Gud, han som ved profeten Nathan tilga David da han hadde bekjent sine synder, og Peter da han hadde grått bittert, og synderinnen da hun hadde vetet hans føtter med sine tårer, og fariseeren og den fortapte sønn, måtte den samme Gud tilgi deg gjennom meg synder, både i dette liv og i det neste, og måtte han kalle deg inn for sin skrekkenjagende domstol, uten å fordømme deg, han som er velsignet fra evighet til evighet. Amen. Botens sakrament kan også finne sted innenfor rammen av en felles feiring, hvor man sammen forbereder seg på skriftemålet og i fellesskap takker for den tilgivelse man har fått. Her blir det personlige skriftemål og den individuelle syndsforlatelse satt inn i rammen av en ordets liturgi med lesninger og homilie, felles samvittighetsransakelse, felles bønn om tilgivelse, Fader vår og felles takksigelse. En slik feiring uttrykker klarere botens kirkelige preg. Uansett på hvilken måte botsakramentet feires, er det imidlertid alltid etter sin natur en liturgisk handling, og derfor kirkelig og offentlig. I alvorlige nødstilfeller kan man gripe til en felles feiring av forsoningen med generelt skriftemål og generell absolusjon. Et slikt nødstilfelle kan oppstå når det foreligger umiddelbar dødsfare uten at presten eller prestene har tilstrekkelig tid til å høre hvert enkelt skriftemål. Nødstilfelle kan også foreligge når det i forhold til antall skriftebarn ikke finnes skriftefedre nok til å høre individuelle skriftemål innen rimelig tid, slik at de som søker til skriftet, uten feil fra deres side, lenge ville måtte være den sakramentale nådel den hellige kommunion foruten. I slike tilfeller må de troende, for at absolusjonen skal være gyldig, ha til hensikt å skrifte sine synder individuelt når de får anledning til det. Det er bispedømmets biskop som dømmer om hvorvidt forholdene for en generell absolusjon er til stede. Stor sammenstimling av troende på store festdager eller til pilegrimsferder utgjør ikke et alvorlig nødstilfelle. Den fullstendige og individuelle synsbekjennelse etterfulgt av absolusjon forblir den eneste ordentlige måte for de troende å forsones med Gud og kirken på, hvis det ikke fysisk eller moralsk umulighet fritar for slik synsbekjennelse.
Det er ikke uten grunn det forholder seg slik. Kristus handler i hvert av sakramentene. Han henvender seg personlig til hver enkelt synder. Min sønn, dine synder er deg tilgitt. Markus 2,5. Han er legen som tar seg av den enkelte syke som trenger ham for å bli frisk. Han reiser dem opp igjen og fører dem tilbake til brødrefellesskapet. Det personlige skriftemål er derfor den mest talende form for forsoning med Gud og med kirken.